I gang. Hei, hei. Verv Lansa og Jørgen Spleifen, helvete små igjen. Satt en 3-4-30 gås her i går. Det var en produksjon på jegerne også. Svært lun. Ja, da står vi på åkeren. Jeg er klar for første jaktdag. Klassisk. 29. august, og dette bra tid for grågåsa. Høyre! Herlig skudd! Sett deg. Ok.